Du lytter nå på ActivePodden, en podcast for deg som vil lære mer om fysisk og psykisk helse og få konkrete tips til hvordan du kan utnytte ditt potensiale og bli en enda bedre utgave av deg selv. Hei Espen, og hjertelig velkommen til ActivePodden. Takk for det. Veldig hyggelig at du vil ta deg tid og komme hit i dag, for i dag så har vi et tema som veldig mange er interessert i. Jeg tror nesten alle er på det, i en eller annen form, og bruker det mer eller mindre aktivt, nemlig sosiale medier. Så på Netflix, ja. Ja, Netflix, ja. Ja, det akkurat nå så er det sikkert ganske mange som gjør det også. Men jeg tror at Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter, Facebook og så videre, er det også mange som har et veldig sterkt forhold til. Men få er så flinke og aktive som deg på disse her kanalene her, Espen. Fortell litt om din reise i sosiale medier. Hvordan begynte det? Når tok du et aktivt valg på at okay, jeg skal satse på å bygge med en profil, en treningsprofil i sosiale medier? 2012 var vel da dette her begynte. Da var det som Facebook som herjet. Og for å sette det i perspektiv, så var det før Instagram kom på banen. Det jo en fjern tanke for de fleste nå. Ja. Så den gangen så var det jo, det jo sånn greit å ta historien da, og det at den gangen så var jo Facebook-feeden kronologisk. Så vi sier at det du så var jo på en måte det nyeste øverst, og hva enn du publiserte så kom det opp hos samtlige av dem som fulgte siden din. Og det klart, det endrer premissene radikalt, fordi da var jo ikke annonsering skrudd sammen på samme måte som det der nå. Det var en helt annen verden. Så det jeg gjør er jo veldig enkel psykologi, det at jo mer jo bedre. Selvfølgelig til en viss grad, men du fikk en ekstrem rekkevidde på alt du la ut. Så det var vel der jeg rett og slett bare tenkte at hvorfor ikke? Og så hadde jeg nok en idé om at de jeg jobbet med på senteret, hvis jeg kunne nå dem også på kveldstid, når de på en måte satt hjemme i sofaen og spiste ting de ikke skulle spise, og jeg kunne på en måte poppe opp i feeden deres, så tenkte jeg at da blir nok slagkraften av det produktet som jeg selger inn større. Det var sånn der alt begynte. Og så er det klart, så fikk man jo en veldig god respons på det, og mye likes og kommentarer som gjorde jo at man fortsatte. Det var sånn den spede starten. Hva gjorde du på Facebook i den, altså det er nesten 10 år siden? Ja, der var det vel egentlig bare å irritere mennesker gjennom å publisere tanker som kanskje var litt utenom den boksen som mange både vokser opp med og tror på. Sånn som jeg skulle klassikeren Endelig fredag-innlegget mitt, som angrep alle de som telte ned til fredag som et mål om å overleve ukedagene. Men så var det nok der jeg skjønte at det blir på en måte, altså internett er jo et skriftlig medium i stor grad, nå har selvfølgelig video kommet mer de senere årene, men det var jo veldig polarisert at enten så fikk du folk som elsket det du sto for, eller så fikk du veldig mye misnøye. Men så lenge det på en måte bare var meninger, så tenker jeg at det har jo ikke noe på en måte forankring i det faglige. Det bare mitt ståsted på ting. Men det skaper i hvert fall engasjement. Og sånn som Facebook var skrudd sammen da med at jo høyere engasjement, jo flere vil også få det opp. Så var det nok en litt sånn spissformulert tilnærming at man er nødt til å være litt på for å i hvert fall få budskapet ut da. Du er jo kjent for å skrive ganske masse. Du skriver lange innlegg, lange poster. Gjorde du det allerede fra starten da? Ja, det var egentlig, det var jo det som gjorde at ting i gåsøgne gjorde at det slo an. Det var jo det at jeg gjorde det de andre ikke gjorde. Så jeg hadde gjerne store bilder. Ikke så mye hud, som kanskje brøyt litt med den ideen man hadde om at man på en måte selger på kropp. Men det var da mer nettopp dette med på en måte tanker og lengre tekster som gjorde at det utmerket seg på en litt annen måte da, enn kanskje hva mange andre gjorde. Og det endte jo med at du skrev e-bøker en periode også. Ja, det var jo egentlig, det liksom morsomt å se tilbake på, fordi de begynte å rulle fra 2013, var vel første lanseringen der, og det var jo egentlig bare en produktlansering helt ut av det blå, fordi jeg tenkte, det jo i hvert fall verdt å prøve. Og det fungerte veldig bra, fordi det var et marked for det den gangen, fordi nesten ingen andre gjorde det. Hva var temaet som du valgte å skrive om det den første gangen? Første gangen så begynte jeg med, da var det egentlig, kaller det sånn rekomp da, er vel det kjedelige svaret, altså mer muskler, mindre fett, men det spisser seg inn mot jenter, 4 ukers konsept eller program som man følger, og poenget er jo at
man kan på en måte kalle det offensivt eller litt sånn teit å stelle på dette med kropp og endring på kort tid. Men når man vet hvordan de fleste trener, så vet man også at ved å endre dette radikalt på 4 uker, så kan man oppnå utrolig mye. Og det var egentlig det som var tanken min, var jo bare å bevise hvor mye du går glipp av ved ikke å trene og spise bra. Det var ikke det å selge inn mitt tankesett som en fasit. Og det tror jeg det veldig mange som har misforstått i etterkant. Ja. Hvis vi ser litt videre forbi de e-bøkene som kom da, det var jo spesielt sånn i 2013, 14, 15. Og, ja. Og så kom jo Instagram for fullt mer og mer i hvert fall. Var det det som ble neste flate som du satsa på? Ja, det var vel en ganske smertefri overgang, fordi også Facebook hadde jo en automatisk publisering inn mot Instagram. Men det er klart, det er jo ikke en hensiktsmessig måte å jobbe på det heller, og det er jo noe med, kanskje noe man har fått øynene mer opp for de senere årene, da, men som jeg nok fortsatt tror mange ikke er bevisste på eller er klar over, det er jo det at psykologien i de forskjellige flatene er jo ulik, hvilken modus man er i, hvilken tilstand er du i. Facebook er en typisk nå litt mer voksen plattform, hvor det kanskje er litt mer litt sånn faglige tekster, det er ikke så mye tull da, for å si det på den måten. Instagram har jo vært mer grafisk, så kommer TikTok, som er en helt annen plattform igjen. Så man må, hvis man har et budskap som man jo forhåpentligvis har, så bør man være bevisst på hvordan man formulerer det, avhengig av da hvilke flater man er på. Mm, absolutt. Så den, men for, overgangen din da, i begynnelsen så publiserte du litt sammen materiale da, til ja, Facebook og Instagram. Ja, da var det egentlig kryssposting på begge de to. Ja, det har jo de fleste sluttet med i dag, men det du fortsatte med på Instagram, som veldig få andre fortsatt gjør en dag i dag egentlig, det er at du skriver langt. Altså du sprenger vel den der 2000-årsgrensa. Ja, det er ikke langt unna i hvert fall. Nei, nesten hver eneste post. Og det er sånn at hvis man følger det på Instagram, så kan ikke man bare flekke opp et nytt innlegg fra Espen. Du må faktisk gå og sette det ned i ro og fred og lese det. Ja, eller kanskje omformulere til at man bør, eventuelt man bør i hvert fall gjøre det innimellom. For jeg ser jo den at det å lese lange tekster hver dag, det kan være litt tungt for mange. Men jeg tenker samtidig at hvis man flykter fra det til enhver tid, så tror jeg man går glipp av veldig mye. Men det kan jo hende at en del av deg som følger det faktisk ønske akkurat det der også. Det må jo være en grunn til at de følger det. Absolutt. Og så er det jo klart algoritmen nå til både Facebook og Instagram gjør at man kommer ikke nødvendigvis opp hver gang, men den vil jo også belønne engasjementet, sånn at hvis man er vant til å engasjere med en profil, så vil man jo da automatisk få opp mer fra nettopp den profilen. Mm. Så det er nok en fordel å tørre å legge en litt tid på de profilene og de innleggene som man genuint verdsetter, det tror jeg. Mm. Har du etablert nå vil jeg kanskje tro da, men fra start av, så fortell litt om strategien din, knyttet til det å bygge opp profil. Er det forskjellige flater, måter å gjøre det på? Er det noen kanaler som du er ansett som for å være viktigere for deg enn andre, og så videre? Hvilken strategi har du hatt til det her? Hvorfor skal folk egentlig i det hele tatt følge, Espen? Todel spørsmål. Man kan jo ta det med strategien først. Mm. Det jeg tenker er at man må vite hva man egentlig vil ha ut av den trafikken som man har, og det begynner jo på hvilken tjenester man har da. Du kan si da jeg holdt på med e-bøkene, så var det klart da hadde man jo en del kampanjer og salgsannonser og innlegg gående som på en måte promoterte og fremmet det produktet, fordi selvfølgelig man tror jo på det man selger. Men samtidig så solgte jeg veldig mye e-bøker som et indirekte resultat av da innlegg som jeg altså skrev samtidig, som da refererte til da problemstillinger og tematikk som ble tatt opp i e-bøkene. Så det er jo ene tingen, men man kan si man selger jo ikke de e-bøkene til enhver tid, det er sånn som går i perioder. Så når jeg var mer på dette med salg og det å fremme da PT-produktet, så var det jo egentlig da tanken om at i og med at jeg var da på den tiden jeg begynte å ansatte et sted, så er det litt vanskelig å bare drive og selge da for eksempel PT-timer på Facebook. Så da tenkte jeg at ok, men da må jeg jo i hvert fall brande det da. Da må jeg vise hva jeg står for, sånn at de til en viss grad vet litt hva jeg står inne for, og hva de kan forvente når de eventuelt kontakter meg og skal kjøpe de PT-timene. Og det var nok der jeg for første gang fikk øynene opp for nettopp dette her med branding, at de som tar kontakt etter å ha blitt brandet til, de er mye lettere å selge til i etterkant. Og det er jo sånn jeg tenker at veldig mange kanskje bommer nå fremdeles en dag i dag, at de begynner som PT-er, så selv om kanskje til 2, 3, 4 kunder tenker jeg trenger mer, og så er det en 15%
kampanje. Så legger man ut det på Facebook og Instagramen sin, og så får man ikke noe tilslag, og så tenker man, ja, da fungerer ikke det. Da fungerer ikke den plattformen. Men da det store spørsmålet, hvis det fungerer for andre. Hvor det den endringen kommer inn? Og det var jo der det egentlig begynte for min del, at jeg gjorde ting som ikke fungerte. Og så måtte jeg begynne å grave og forstå, og det handlet om var jo bare at jeg påstod noe, men jeg kunne ikke enda vise til enten resultater, eller at jeg ikke hadde bygd nok tillit. Mm. Og da var det jo igjen bare tilbake til at jeg nødt til bare å publisere mer. Jeg må vise at jeg verdt pengene. Mm. Og det var der jeg skjønte at branding det er avgjørende. Det alt man trenger. Mm. Har man det, så selger man til slutt. Så den andre delen av spørsmålet mitt. Hvorfor de skal følge meg? Ja. Det må jo være hvis man åpen. Jeg tenker det handler mye om utvikling da, og bevisstgjøring. Og jeg har jo på en måte i hvert fall valgt å tro at det jeg tar opp en litt sånn udødelig, uspesifikk greie som gjelder alle. Men alle ikke åpne for det. Alle kanskje ikke mottakelige for det i skrivende stund. Men jeg har jo fått veldig mange meldinger opp gjennom årene på at folk kommer tilbake igjen til tematikk som man har tatt opp på et senere tidspunkt, hvor man skjønner at nå jeg klar for det. Så korte svaret hvis man ønsker å bli mer bevisst på seg selv og egen adferd og hvordan man lever, så håper og tror jeg at man har mye å hente. Kjempespennende. Og det som imponerer meg mest med måten som du jobber på da, med sosiale medier, at kontinuiteten din, og at du synlig. Du sa til meg en gang, det handler om å være synlig flest mulig flater, oftest mulig. Repetert synlighet. Men det krever enormt masse jobb. Gjør det. Hvor mye tid bruker du på sosiale medier per dag? Godt spørsmål, egentlig. Jeg tror det på en måte, det som sannheten, det at når jeg skriver innlegg, som også kan være ganske lange, så jo på en måte poenget at det jo en prosess med produksjon av det som bestående, altså det jo en ting jo på en måte det grafiske bildet som blir tatt og alt dette her. Det kanskje det som tar mest tid, fordi i etterkant når selve innlegget blir skrevet, hvis jeg har skrivesperre, så skriver jeg aldri et innlegg. Jeg får veldig ofte innfall eller et ord jeg bare hører i en samtale, så vet jeg med en gang hva jeg skal skrive. Og da det fort gjort. Så et Instagram-innlegg du kan få opp i kveld, det kan ha tatt meg 3 minutter den kvelden å skrive. Og bildet har jeg på at det liggende klart fra da fotografen som har tatt det. Så for min egen del, jeg bruker egentlig veldig lite tid på det, og jeg tror det jo igjen en ting som kanskje mange glemmer å ta med seg, det at selv om man aktiv i form av at man bruker det til jobb, så jeg personlig har jo nesten ingen interesse av sosiale medier. Det har jeg egentlig aldri hatt heller. Det klart det noen man følger, men det veldig lite tid jeg egentlig bruker der. Det jo altså av innhold man konsumerer, kanskje 5 minutter hver dag. For det jo en del av jobben din. Det jobb, og jeg tror det det mange glemmer, at når man, eller for min del, når jeg brander meg selv, så alt jobb. Når det Strava, LinkedIn, YouTube, Facebook, Instagram, alt dette her, det jobb, det brandet, det meg. Men meg privat har jeg nesten aldri vist noe av. Bevisst. Hvilke kanaler det du på i dag? Det jo Facebook som du begynte med. Instagram jo nok den jeg henter mest fra nå. Var en periode innom YouTube, men det er nok en kanal som vil være mer relevant i årene som kommer på mange måter, men man må også kjenne publikummet sitt litt, og så må man sette det opp mot både kostnad og produksjonstid og alt dette her. Og for min del, sånn som ting nå, så det ikke YouTube hensiktsmessig. LinkedIn, veldig lite. Det klart, jeg kunne fint brukt LinkedIn mer og garantert fått flere kunder der, men nå det på en kombinasjon av at jeg har egentlig fulle lister, så jeg har ikke noe aktivt behov for å rekruttere nye. Nå det mer om bare å pleie brand og vise hva jeg står for på liksom overordnet plan. Ja. TikTok hater jeg sånn hvis du lurte. Det en helt forferdelig plattform. Vel å merke for konstruktiv informasjonsflyt. Da. For det jo et bilde av tiden vi i nå, at det skal skje så mye, og det så mye støy. Og det tenker jeg at det jo på en rak motsetning av hva jeg ønsker å stå inne for. Jeg ønsker å tone ting ned. Så det blir ikke noen dansevideoer sånn på TikTok med deg? Da må du være med i så fall. Ja, det kan fort bli mega populært i så fall, vil jeg tro. Nei, men det liksom, fra spøk til side, jeg tror det sånn viktig å huske på hvordan man konsumerer innhold. Der det nok noen plater som bedre enn andre. Instagram mener jeg at fremdeles undervurdert.
Ja, det är modig påstand det alltså I all den tid det har så voldsom slagkraft. Absolut. Men du menar att det fortsatt är stort potential där? Ja, för de har klart att modernisera sig på många måter. En ting är ju livesändningen som gör att du får en ny dimension. Du kan bruka det, men det är ju också det där med storyn att man kan på något dela en del av livet sitt utan att det på något blir där för evig tid. Mm. Och storyn är ju egentligen den måten de fleste bruker Instagram på nå som en primær kanal til å konsumere innhold. Det jo ikke feeden lenger. Nei, det endrer seg veldig. Kan du fortelle litt om hvordan bruker du Instagram da gjennom en vanlig uke? Jeg håper å si, det jo, jeg prøver å ha et daglig innlegg I feeden, og det har vært litt sånn også for at det forutsigbart for de som følger meg, at de vet at det jevnt og trutt kommer innlegg. Nå har det vært perioder med litt mindre, hvor det har vært litt mer fokus på produksjon av video med ting som kommer. Men jeg tror nok det viktig å skape en slags forventning om hva de kan vente og møte, da. At ikke det bare på et innlegg eller to I uka. For da det litt sånn, det blir på en måte såpass lite. Da. Du kan si at kanskje budskapene så tunge at det egentlig nok, men samtidig så det så tøff konkurranse om oppmerksomhet at man nok tjent med å prøve å publisere ting relativt hyppig I hvert fall. Mm. Men så kan det også bli for ofte. Det jo det som ulempen med disse flatene, at du publiserer jo ikke dette på din egen nettside, så du mister jo makten. Og flatene kan du selv bestemme hva de gjør med det du publiserer, og det kommer til et punkt hvis du publiserer for mye, at enkelte av innleggene blir rangert ned. Så du må finne en balansegang der. Og det handler også om hvor mange som følger deg, hvor mye de engasjerer. Men det jeg ser for min egen del at innleggene jeg skriver får veldig godt engasjement. Ja, det blir en del kommentarer og likes, men det nok mer verdi av de som sender melding privat etter å ha lest dem, som ikke nødvendigvis ytrer seg I offentligheten. Og så det jo den feeden da, nei, beklager, storyen, som kanskje jo litt mer sånn uformell måte å kommunisere på, men bare det at jeg viser for eksempel at jeg mye ute og løper på kveldene, man gjennomfører egen treningen selv om det ufyselig vær ute. De liker liksom å ta en del I livet ditt da, og være med på nesten hva enn du gjør. Føler at kundene, eller også det følgeren din da, som sikkert en del kunder også selvfølgelig, men altså responderer deg på stories og sånt? Veldig, veldig. Mm. Så det vel noe med at vi mennesker nysgjerrige. Vi liker på en måte å ta del I folks hverdag rett og slett, og se hvordan andre lever. Ja. Vi nysgjerrige. Mm. En veldig viktig ting som du sa I sted, jeg bare vil gå litt tilbake igjen I forhold til det at du en helt dedikert profesjonell profil I forhold til at du bruker det som jobb. Du gjør det for å fremheve PT-en og coachen Espen, ikke privatperson Espen. Tror du, altså jeg vet at mange av studentene våre, og helt sikkert mange av de som hører på og ser på det her, kanskje tenker at det kunne vært kult å satse mer på sosiale medier, og kanskje bygge seg opp en treningsprofil. Bør man bruke en privat profil, eller blende det sammen, eller bør man ha en dedikert profil til jobb? Millionspørsmål, det ikke det da? Jeg kan jo ta noen vinklinger på det da, fordi det jo en del som har kommentert opp igjennom. Og da tenker jeg egentlig de siste 7-8-9 årene, at de har lagt på det merke til med en del subtile hint, at det det veldig jobb. Det ene at de fleste respekterer det, noen synes det litt rart, men når jeg forklarer dem at det som bare mitt valg, jeg har valgt å kjøre en veldig privat linje på ting, fordi til syvende og sist så har ikke noen noe med de private tingene. Hvor jeg bor, mobilnummeret mitt og alt dette her, det endrer egentlig ikke produktet mitt. Så det kan gå til enten de nysgjerrige på det, og det det jo sikkert mange som men de trenger ikke å vite det. Og da det noe med å eliminere på alt av overflødig støy, tenker jeg en god ting. Mm. Og så det noe med liksom profesjonaliteten. Jeg har liksom tenkt på det mange ganger at hvis jeg hadde gått til en advokat da, for å få bistand med et eller annet søksmål eller noe jeg trenger hjelp med, så hadde jeg syntes det vært veldig rart hvis jeg hadde gått inn på Instagram-profilen til den juristen eller advokaten da, og sett masse familiebilder og ting mikset inn med fag. Mm. I mitt hodet da, hadde det vært helt skivebom. Da hadde jeg tenkt at han her vet jeg ikke om jeg egentlig har tillit til. Det blir så rart. Ja. Og det kan godt hende at det bare mitt hode, for det jo sikkert en forventning som har bygget seg opp, eller hva jeg har bestemt meg for at det riktig og galt. Men jeg ser på en måte ikke noe nedsidig å være privat. Jeg ser egentlig bare en oppside. Fordi man kan ha fokus på det som jobb. Og I hvert fall når man prater om at det så mange som så genuint opptatt av å ha balanse med å ha et skille mellom privat og jobb. Men allikevel så blander de feeden.
Og da tenker jeg, da kanskje det litt av problemet da. Mm. At man ikke egentlig helt selv vet hvor skillet går. Nettopp. Disse her alt mulig i en profilene jo veldig frustrerende å følge også. Fordi det ingen full... du vet ikke hva du får. Og jeg tror man skyter seg selv veldig fort med det, fordi det noe med som potensiell kunde å gå inn på en sånn profil, fordi du vet ikke hva du kan forvente. Du vet ikke hvem personen Hvis du bare har en dedikert jobbprofil, så det mye lettere å skape en forventning, og ikke minst kanskje ved likehold også for sin egen del. Jeg tror det kjempeviktig. Hvis vi kan konkludere på den da, så kan vi egentlig si at punkt 1 at man bør reindyrke profilen sin. Jeg tror det hensiktsmessig. Ja, det helt enig. Man reindyrker profilen sin, da har du to valg. Enten så må du opprette en egen dedikert jobbprofil, eller så må du gjøre om den private profilen din og kunne legge ut bilder og innlegg som skal framheve deg i jobbkarrierebiten din. Det tror jeg et veldig godt råd. Mange gjør det også, og så over på et veldig viktig punkt som gjør at mange detter litt gjennom og mister motet. Og det vet jeg at du også helt sikkert har kjent på, i forhold til at man legger seg en strategi, poster jevnlig, føler man skriver gode innlegg, tar gode bilder, man føler at man tilfører verdi. Igjen og igjen og igjen, veke etter veke. Og så blir det veldig få likeklikk, og nesten ingen kommentarer, og nesten ingen flere følgere. Så går det sånn en liten periode, og så driter man i det, man orker ikke mer. Fortell litt om den fasen. Jeg helt sikker på at du kjent på det du også. Absolutt, men jeg tror det det bundet i for min del var når jeg forstod at kvalitet subjektivt, og markedet bestemmer. Og hvis du har vært tålmodig nok, og det klart, de fleste jo ikke tålmodige nok, de tror de tålmodige, men å holde ut i 2 måneder ikke nok, fordi det så mange om beina. Jeg tror man må ha et mentalt skift i eget hode, altså, for det første. En, sett av mer tid, du bør nok i hvert fall bruke, altså dedikere et år, tenker jeg, minimum. Ja, minimum. Og så det noe med at hvordan skal man si det på en enkel måte? Jeg tror sannheten at hvis du går inn og ser på veldig mange treningshashtags, da, for eksempel på Instagram, så det, hvis jeg hadde på en måte sittet der som en potensiell kjøper, så det veldig lite som jeg finner interessant eller relevant. Og da går det bare tilbake til at du må gi en eller annen form for verdi. Det at de fleste Peter i dag primært legger ut bilder av seg selv og sin egen trening, det jo kanskje store deler av problemet, fordi det gir ingen verdi til de som følger. Nei. Det kan gå til at du får masse engasjement og kommentarer på at du så sterk og så fin knebøyteknikk du har, men du får jo ingen kunder på det. Det ikke det som selger. Og der tror jeg det veldig mange som bommer. Det helt enig. Og da det bare tilbake til at markedet bestemmer. Du god nok? Ja eller nei. Du kan være så god du selv bare mener, men hvis folk ikke enige, så kommer du ikke til å få kunder. Helt enig. Det veldig brutalt, men det klart, så det jo et spørsmål om at dette med kontinuitet bunner jo i rekkevidde, at du må få nok tid til at nok mennesker skal bli eksponert for det du legger ut, til at du får en verdifull tilbakemelding. Mm. Fordi hvis 100 mennesker har fått det opp, og du ikke har fått noen særlige tilbakemeldinger, så det rett og slett ikke nok mennesker som har sett det, men har 50 000 sett det, og engasjementet fortsatt dårlig, da begynner man å kanskje se en mer tydelig tråd på at dette ikke godt nok. Helt enig, for jeg tror det en god del som har gjort akkurat det punkt 1 som vi startet med i sted, med at det du bestemmer deg for å ha en enten profesjonell profil, eller at du gjør om den private profilen din. Og så setter man i gang og etablerer en strategi med å publisere jævnlig innhold og føler at man lager gode poster, men så glemmer man hoveddelen i det her. Hva vil jeg egentlig oppnå med det jeg legger ut? Hvorfor skal noen velge å klikke på det, eller ikke klikke på det, og følge med? Hvilken verdi tilfører til mine følgere, og der det jo veldig, veldig mange som du sier, som bommer litt. Det fint å eksponere at du flink til å trene selv og se bra ut og alt det der, det kan godt hende at det kan gi deg en del følgere også, men det vil ikke hjelpe deg i stor grad å selge produktet ditt, hvis det det du ute etter da. Jeg kan gi et helt konkret eksempel på en nylig endring som jeg for så vidt har gjort, og det det at jeg tenker det vil alltid være noen som ikke forstår den strategien man har, eller hvis for eksempel 9 av 10 fornøyde, det vil alltid være på at den ene personen som ikke med på de valgene man tar. Og det sikkert en god ting, men så det også noen ting man ser at kan være hensiktsmessig, og det vi skjønte var for eksempel at i min feed så det jo veldig mye bilder av meg, som i mitt hode veldig opplagt, fordi jeg blander meg selv. Jeg kan jo ikke ha bilder av andre mennesker.
både av personvernhensyn, men også at det ikke gir mening. Det gir jo ikke mening at jeg skulle ha et bilde av deg mens jeg skriver mine egne tanker. Jeg må jo fremme mitt eget budskap. Men noen synes at det kan bli litt for mye. Og i hvert fall når innpakningen på budskapet mitt er liksom på overordnet plan. Så det vi skjønte, og som flere kommenterte, var at man kan jo prøve å bake inn litt naturbilder og omgivelsene i større grad. Og det jo en greie vi har prøvd å gjøre mer bevisst nå, at for eksempel kanskje hvert tredje eller fjerde eller femte innlegg, så prøver man å bryte opp den publiseringen med gjerne noe helt annet. Og gjerne noe som relevant for tiden som vi i. Mm. Om det bare årstiden, det kan være været, det kan være noen detaljer som man, fotografen som jeg jobber med da, plukker opp som jeg ikke ser. Men det å tørre å endre litt på små ting som mange nok kommenterer, det nok en god ting. Mm. Absolutt. Det Instagram som hovedsatsingen akkurat nå? Du nevnte at du hadde kuttet litt ut YouTube en periode. Ja, men det skal jo sies at nå det... Det kommer litt an på hva som målet. Nå tanken at nå bruker vi veldig mye tid på en del prosjekter som ikke lansert enda, så jeg må være litt forsiktig med rekrutteringen. Men det det egentlig bunner i at Facebook og Instagram relativt grafiske plattformer som gjør at det vi på en måte har gjort tidligere kan vi enkelt fortsette med. Mm. Mens vi nå sitter og jobber mer med video, så vil jo sånn som YouTube sannsynligvis melde seg litt mer aktuelt i månedene fremover. Men jeg tror liksom det man skal ta med seg, som i hvert fall jeg har lært over disse årene, at hva enn du gjør som du dedikerer deg nok til, det vil fungere så lenge du på en måte har tro mot det lenge nok. Du er nødt til å ha en langsiktig strategi da, yep. Ikke sant? Ja. Og der tror jeg det viktig å få fram at med langsiktighet så mener ikke vi 4 eller 5 måneder. Langsiktighet, hvor lenge har du jobbet målrettet med Instagram? Egentlig siden det ble lansert, men hvis man sier at man har holdt på med Facebook siden, ja, det blir jo 8-9 år da, så har man Instagram kanskje 7 ja, år, ikke sant? Uten at jeg husker helt sånn i farta, men poenget at det tar lang tid. Det tar lang tid å bygge opp en solid følgerbase. Mm. Og jeg tror det et kjempeviktig råd til alle som ønsker å lykkes med det her, det å bare bite tennene sammen og akseptere at du treffer relativt få over ganske lang tid. Men hvis man konsistent og tror mot budskapet sitt, publiserer jevnlig og synlig, så vil man nå ut. Så sant, det tilfører verdi. Absolutt. Ja. Hvilke råd skal vi gi da til den som har lyst til å bygge seg opp som en treningsprofil? For eksempel på Instagram i dag. Altså, treningsinteresserte lever jo livet sine på Instagram i stor grad, får man inntrykk av. Og da tenker ikke jeg på at det greit at du kan bare, som du sa, kle av deg og ha bare overkropp, eller trene i en liten tights og en minitopp, ikke sant, hvis du jente og bare mage og alt det der, ikke sant, det greit det, da får du en del visninger og klikk, men jeg tenker hvis du skal bygge en langsiktig strategi, for eksempel på Instagram, start fra scratch igjen i dag, Espen, hva vil du ha gjort da? Jeg tror jeg vil ha gjort veldig mye av det samme faktisk, men jeg tror det jeg har skjønt er at sånn som dette her med at eksempelvis jeg har en fotograf nå som tar bildene, det ikke noe must. Det nesten mer en greie for min egen perfeksjonisme, at jeg setter veldig pris på at jeg vet at kvaliteten på det godt. Fordi sannheten jo at dette med å ha gode bilder, det nok litt overvurdert. Mm. Fordi du kan ta veldig gode bilder med mobilen din. Mm. Så dette med liksom bildutsnitt og komponering og lyssetting, det er veldig kult, og de som vet, fagfolk ser. Men det ikke avgjørende nok. Så jeg tror nok det handler mer om budskap, verdi og faktisk ikke kle av det, fordi det både det langsiktige mot det kortsiktige. Hvis du ser på, hvis du går på mange av disse lettkledde profilene, så får mange tusen likes og kommentarer. Men hvis du ser på hvem det som legger igjen de sporene, så det klart at det mye spam, og det veldig mange personer som aldri kommer til å kjøpe noe fra deg likevel. Det lavkvalitetsengasjement, som du egentlig hadde vært bedre tjent med å ikke ha hatt der. Absolutt. Fordi hvis du på et eller annet tidspunkt velger å annonsere og bruke de verktøyene som da plattformen har, så vil du ende opp med å betale mye mer til da mennesker som uansett aldri kommer til å kjøpe fra det, som da relevante, basert på tidligere engasjement. Mm. Så det egentlig betyr, veldig enkelt sagt, at du vil ha høykvalitetsengasjement fra reelle mennesker. Man kan jo tenke selv, hvis du spør en fulltidspete, hvor mange kunder jobber du med? Ok, kanskje et sted mellom 20 og 30 mennesker. Det vil jo si at hvis de 30 menneskene hadde fulgt deg på Instagram, så
har du egentlig en følgebase stor nok til å leve av det du vil. Mm. Nettopp. Så det handler egentlig litt om hvem du har lyst faktisk skal følge deg også. Og jeg snakket med en annen sånn, liksom, klassisk jente fitfluencer som er helt liksom, åpen på at hun har kjørt en strategi på det å ikke kle av seg, men å ha i hvert fall en profil som spiller mye på kropp, da, helt åpen på det, og det liksom, hun synes det gøy, men hun sa at det er litt kjipt å vite at de aller fleste følgerne hennes er faktisk folk hun aldri hadde ville hatt noe med å gjøre. Ja. Men jeg tenker, det er bare hva det er. Det er på en del av det herlige internett som man ikke kan rå over, men samtidig man har nok mer makt enn man aner, og det er det jeg kanskje skjønte spesielt på sånn som Instagram, at du tiltrekker deg faktisk hva du utstråler, så lenge du gjør det lenge nok. Så du kan bestemme veldig tydelig hvor på at trafikken blir pekt, hvis du bare får gjort det over nok tid. Nemlig. Det spiller jo egentlig heller ingen rolle om du er 1000, 10.000 eller 100 følgere, da, så lenge at deg, det har ingen betydning. Deg, du er lojale mot deg, og er faktisk interessert i å kjøpe produktet ditt. Det er nettopp det. Men jeg tror nok det sitter langt innenfor mange å akseptere det. Mm. Fordi man blir jo på det målt etter det tallet, hvor stort det er. Føler du at det er viktig for deg? Overhovedet. Eller, nei, vet du hva? Jeg kan egentlig kanskje moderere det utsagnet litt, fordi for min del, altså rent personlig, så blåser jeg lang marsj i det. Men rent personlig så blåser jeg egentlig lang marsj i alle disse sosiale flatene. Men det det forteller, og det er jo litt sånn, jeg tenker, uten å dra den her for langt, så er det jo, litt av grunnen til at mange ikke får det til, er jo at de kan være faglig sterke, men de skjønner for eksempel ikke salg og business da, eksempelvis. Og hvis du jobber som PT, om du er ansatt eller ikke, så er du på mange måter selvstendig, egentlig uansett. Så man må liksom lære seg å verdsette progresjon i tallene. Hvis du for 2 år siden hadde 1000 følgere, og du mener at du har gjort en god jobb med jevnlig publisering av innhold, og du fortsatt har 1000 følgere, så har du faktisk gjort en veldig dårlig jobb. Fordi det er ikke nye mennesker som har blitt eksponert for det innholdet ditt, og som har begynt å følge deg. Så jo, følgertallet forteller noe. Men du må jo på en måte se litt bak til tallene også, for det er klart, det å gå fra for eksempel 60.000 til 90.000, det kan bety at du bare har begynt å vise mer hud. Og så er det flere som har begynt å følge deg på bakgrunn av det. Så du må nok prøve å følge med litt, og kanskje se litt på statistikken også. Hvem er det som følger deg? Aldersspenn, kjønn, lokasjon og så videre. Ja. Så det forteller litt, men det forteller nok langt ifra så mye som mange skulle ønske. Vi skal avslutte med et par korte ting, og det ene er det med er man avhengig av å ha en Instagram-profil i dag hvis man skal jobbe som coach og trener? Nei, overhovedet ikke. Hvis man vil satse som coach og trener, vil jeg anta de fleste ungdom og voksne, mange voksne i hvert fall i dag, har jo Instagram, privat. Så er spørsmålet da, mellom privat og åpen, altså lukket eller åpen profil. Hva tenker du der? Hvis du da, i jobbsammenheng, altså, tenker du da? Nei, jeg tenker sånn, hvis du ikke har noen ambisjon på Instagram, men du har bare en privat profil, som vennene dine følger deg på. Da synes jeg den skal være lukket. Enig. Jeg har aldri skjønt hvorfor de skal være åpne. Fordi det du sier er jo at hvem som helst skal kunne gå inn og se på bildene mine, og hvorfor det? Nei, nettopp korrekt. Og det her er noe som vi har diskutert mange ganger, både med studenter og internt, i forhold til at du som coach og trener, selv om du trener på et lite treningssenter, så blir du en offentlig person i form av at du blir framhevet og trukket fram som en kompetansperson på det senteret. Det senteret kan ha 100 eller 3000 medlemmer, det varierer jo selvfølgelig, men like fullt, alle medlemmer der vil se plakaten av deg, og vite hvem du er. Og en del av kundene vil også forhåpentligvis da, vurdere å kjøpe PT-time av det. Ja. Ikke sant? Og ok, men la jeg bare sjekke litt ut han der Espen. Han ser jo flink ut med den plakaten her, i hvert fall har god utdanning, og så bare finner jeg deg på Instagram sånn tilfeldigvis, og så er det bare bilder fra Mallorca og pub til pubrunde her og der, og masse vas da, ikke sant? Ja, som er privat. Ja. Jeg må bare skyte inn, fordi jeg gjorde jo den researchen her i går. Fordi det er da en person, jeg skal ikke gjøre det for spesifikt, men det er en person som jeg da har en tett dialog med, som er av økonomisk veldig stor betydning. Og så søker jeg personen, for jeg blir litt nysgjerrig på hvem jeg sitter og prater med. Og det første jeg kommer inn på er jo da en privat, åpen Instagram-profil, med kun fyllebilder og tull og tøys.
Nemlig. Da mister jeg respekten med en gang. Ja, og det kan godt hende at det helt feil av meg å tenke det, men det noe en gang sånn jeg skrudd sammen, og jeg tror veldig mange skrudd sammen sånn. Det, du tenker nok helt rett, faktisk, Espen, og jeg tror at det, problemet at veldig få gir seg den refleksjonen og den bevisstheten her, fordi at jeg tenker at okay, det kult med Instagram og den profilen av gutta stemning og kompisene mine og venninnene mine følger det og, ikke sant, og alt det der og ser ikke helt behovet eller poenget med at den skal være lukket men hvis du altså egentlig for alle som ikke skal profitere på Instagram profilen sin bør ha den lukket helt enig. Fordi at det, du en person som altså det, hvor vanskelig er det å søke opp navnet ditt på Instagram men du gjør det på tre sekunder Ja, så kan man sikkert vri dette andre veien nå da. At som regel så hører man jo fra dem som har hatt en profil åpen, som har gjort den lukket, så det på bakgrunn av en uheldig episode. At det noe man finner, at for eksempel man får plutselig masse likes og kommentarer fra mennesker man ikke kjenner, plutselig innser man at oi, jeg la ut masse lettkledde bilder av barnet mitt som bader. Hvorfor skal det være åpent for alle? Det liksom synd at man må gå dit, men sannheten jo at det som et privat fotoalbum. Ja, det jo det. Altså, du kan gjerne ha en åpen profil, altså, men du i hvert fall gir deg den refleksjonen rundt om det vits, og hva poenget med det. All den tid at egentlig, hvis det bare vennene dine og familien din som følger det, så er man kanskje best tjent da, med å ha den lukket. Men altså, for all del, det må være opp til den enkelte å ta den avgjørelsen, men jeg tror, skal du lykkes, i hvert fall for våre studenter som har lyst til å lykkes offentlig som PT, kostveileder, coach, mentaltrener og alt det der, ta i hvert fall det valget, og hvis du skal ha en åpen profil, rydde opp i den, og være litt sånn strikt på hva man publiserer, tenker jeg da. Absolutt. Mm. Bra. Hva skjer med sosiale medier videre fremover, tror du? Godt spørsmål. Jeg tror det man ser da, her jo sånn jeg synes det litt morsomt å følge med på. Fordi det man legger merke til at i kampen om oppmerksomhet, så skal ting gå stadig raskere. Hvis man ser på bare sånn eksempel, man går inn på VG-nett sine sendinger nå med røde løper og diverse, eller Dagbladet som har det kanskje, men i hvert fall formidlingen av budskap skal hele tiden gå raskere. De prater raskere, det masse animasjon som blir kastet inn i videoene. Jeg kanskje litt firkantet på det, men jeg tenker at i en tid hvor det stadig mer kamp om synlighet, så kan man faktisk vinne den kampen ved å gå motsatt vei. Ved å tørre å tone ting ned, og ikke på en måte hele tiden skrike etter å bli sett. Fordi hvis du har et budskap som bra, så tror jeg du kommer til å få det ut uansett. Og da det på en måte greit å være en kontrast til alt det andre som blir gjort. I stedet for å krige om den samme oppmerksomheten hele tiden. Så man har jo sånn som TikTok, det jo veldig mye på en måte lyd, tenker jeg. Veldig mye distraherende elementer. Sosiale flater som overordnet spørsmål, jeg vet ikke. Det vanskelig. Jeg tror nok mer går mot video. Ja. Det har jo kanskje beste tipset mitt er lyd. Passivt å konsumere innhold, altså podcast. Jeg ser nok for meg at sånn som YouTube kommer til å ha en funksjon. De har jo premium-varianten av YouTube hvor du kan spille av videoene selv om telefonen låst, sånn at lyden ruller og går. Men jeg tror nok det sånn funksjonalitet som i større grad kommer til å bli mer utbredt at man formidler budskapet i også en muntlig variant. Da kan tenke sånn som Instagram, at kanskje den kommer med en funksjon som lar deg lytte til feed, for eksempel, hvis det lengre innlegg. At ikke du aktivt må sitte der til enhver tid, og i hvert fall med tanke på alle de reguleringene som har kommet nå med dette med skjermtid, at det kommer på advarsler hvis du har vært for lenge på diverse sider. Jeg tror lyd er kanskje blitt tips nummer en. Ja, spennende. Det får bli litt sånn avsluttende ord, tenker jeg. Er det noe mer du har lyst til å legge til for oss avrunde episoden? Kanskje en skyte inn at jeg tror det veldig viktig når man jobber med sosiale medier å knekke koden seg selv. Vite hvem man og hva man på en måte står inne for, fordi det tror jeg veldig mange som blir bremset av liksom usikkerhet og på en måte frykten for hva andre skulle like og mene. Men hvis man på en måte skal uansett være på internett, på et eller annet tidspunkt så må man gi slipp på de tankene og tørre å på en måte formidle det man står inne for. Helt enig. Stå for det du tenker, føler og skriver. Ja, det er jo ikke noe fasit. Absolutt ikke. Tusen takk for at du tok deg tid, Espen. For deg som ser eller lytter på det her, ta en kikk i beskrivelsen av episoden, så finner du linker til Instagram og litt sånn forskjellige kanaler der vi
träffa Espen. Tusen tack för besöket. Väldigt hyggligt. Vill du lära mer? Hos Active Education finner du utbildningen som passer dig, enten du vill bli gruppinstruktör, personlig tränare, kostholdsvägledare, mental tränare eller coach. Välj mellan 100% nettstudier du kan ta hemifra eller studera hos oss I Oslo eller på en av våra flotta skolor I utlandet. Alla högskoleutbildningarna våra ger studiepoäng och rätt till stötte från lånekassen. Besök oss på activeeducation.no och start ditt drömstudie allerede I dag.